Vi begynner å bli klare for å dra. Jeg har blitt veldig sommerlig plutselig. Skal ha meg en jakke. Fordi det er ikke så sommerlig ute akkurat nå. Vi driver nå og gjør oss klare. Vi skal pakke bilen med ting som skal herfra til Pia. Og så må vi pakke bilen en gang til når vi kommer til Pia og får tak i tingene til mamma og Pia og sånn. Så skal vi kle på Mikkel. Og så skal vi kjøre til Pia og spise frokost. God 17. mai forresten. Gratulerer så mye med dagen, som man sier. Og så starter vi denne fine 17. mai-dagen. For vi skal på hytta. Yay! God morgen. Jeg og Gudda har vært en tur i bilen for å se om vi finner ut av dette pakkegreiene. Men nå er vi på vei tilbake. Mikkel ligger og sover. Vi venter på at mamma skal komme hjem. Og så skal vi kjøre om ikke alt for lenge. Jeg synes det er kaldt, men jeg tror ikke det skulle være så kaldt i Arendal, så jeg skifter ikke nå til å ta på meg masse klær. Så akkurat her så blåser det nå. Ja. Ingen shorts. Og så er ikke på himmelen, jeg er redd for låret mitt. Jeg liker ikke låret ditt. Nei, det er fint. For det er noe sånn hovedpulsår og sånn rundt ja. Det der. Takk, Mikkel. Jeg må klippe råk. Og mormor. Sånn at han er akkurat inne. Hva holder du på med? Skåsa. Ja. Ja. Ja, men det, du stopp. Fordi vi skal grille, så tok vi oss og ventet med å spise middag til Mikkel har lagt seg i dag. Han skal legge sammen en halvtimes tid, så jeg har bare skjært opp soppen nå for å forberede litt grann, middagen. Og så spiser vi, for vi spiste en ganske sen lunsj også, så da fant vi ut at da kunne vi like godt vente litt med middagen. Mikkel har stor platting å leke på, han koser seg. Mamma ønsket seg at jeg skulle gjøre klar kaffetrakteren til i morgen, så da skal jeg jo gjøre det, hvis jeg finner alt da. Det er jo hvor for eksempel kan man ha kaffefilter. Her ligger det kaffefilter. Så det fant vi jo med en gang. Vi har nå spist middag. Vi har sittet og tatt masse quiz, fordi mamma fant noen sånne quiz-spørsmål på telefonen sin, pluss Pia lastet ned en app med noen spørsmål, så vi sitter og bare driver og spurt spørsmål og svart. Noen temaer kunne vi mer om, for å si det sånn. Men det var litt morsomt da. Nå begynner det å nærme seg leggetid, så... Det er derfor jeg skal lage kaffe nå, for da er den klar bare til å trykke på en knapp i morgen, og så får man kaffe i morgen tidlig hvis man vil ha det. Kaffetrakteren var litt møkkete, så jeg kjører nå gjennom en gang bare med vann. Og så skal jeg tørke ut den her før jeg gjør den klar til morgen. Som vanlig så er også utsikten fra hytta fantastisk fin. Her ser du da Merdø, som jeg er ganske sikker på at øya heter. Og så, oi. Litt vanskelig å fokusere. Skal vi se. Og så har vi da fyrtårnet der. Som en liten snack mens jeg sitter og redigerer, så skal jeg spise en babybellost.
Pia har helt illa på det her for tida. Og nå spurte jeg hver sin om jeg kunne få ned også. Det fikk jeg lov til. Høres ut som jeg nekter det å spise. Pia er ikke gjerrig på babybellen, altså. Hun deler med alle som vi har. Men det blir kveldssnacken før jeg, eller mens jeg redigerer. Er det andre enn meg som er helt hektet av på å bruke den voksen som er rundt til å forme noe sånt? Det er som de voksnes plastelina, liksom. Gøy. Jeg føler at barndommen til meg og Guro var babybjellost. Men når vi da spiste babybjellost, så måtte vi dele det rundt, og så hadde vi den der. Så, ja da, helt normalt. Dobbel nesa, det er ikke galt. Da skal vi legge oss for kvelden. Det har vært en dag med mye kjøring. Det har vært egentlig ganske mye venting også. For først så måtte vi vente på at Mikke skulle våkne, og så måtte vi binde fast ting på bilen. Så måtte vi pakke bilen, og så var det mye kjøring. Så det har vært en litt sånn annerledes 17. mai i år. Det har det. Jeg har ikke helt hatt følelsen at det er 17. mai, men det er det. Så en litt kort dag i dag, men i morgen så er det vår første fulle dag i Arendal. Det er Kristi Himmelfart, så vi skal bare være på hytta. Men vi kommer til å finne på mye moro, tenker jeg. Eller, det blir mye avslapping, som er hele poenget med hele turen her. Men det kommer til å bli veldig fint. Men da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin 17. mai. Jeg håper dagen ble akkurat sånn som dere hadde sett for dere. Og så ses vi i morgen.